Vi oversikten over nullpunkter for første, andre og tredje gradsligninger. Og det gir en ganske god oversikt for det vi har sagt. Og det her dreier seg om, det er altså å finne nullpunktene. Det finner jo nullpunktene vi snakker om nå. Den oversikten på side 62 dreier seg om å finne nullpunktene. Og hva betyr det grafisk sett å finne nullpunktene til en funksjon, grafisk sett? Ja, der hvor grafen skjærer eller bryter x-linja, x-aksen. Det stemmer. Det er nullpunktene. Og vi har nevnt opp til flere ganger hva det typisk kan tolkes som i økonomiske sammenhenger, hvis vi ser på for eksempel en profittfunksjon. Så er nullpunktene når vi går i null. Og det er interessant for økonomer. Så nederst på side 62 så har vi en god oversikt, som sagt, med den lille trykkfeilen her da, så vi bare kan korrigere. Her skal det stå AX i andre pluss BX pluss C. Så ser vi da at for en førstegradsligning så er ligningen gitt ved det her. For en andregradsligning så er det ABC-formelen. Kan gjerne skrive ABC-formelen på den der hvis dere vil, sånn som vi har gjort før. Nederst på side 62 at det er ABC-formelen. Det er bare for å ha et navn på det. Jeg tror ikke det står i læreboka, men da vet vi hva vi snakker om. Og så er og i andregradsligning så har vi maks 2. Her har vi maks 1. Og i tredjegradsligning så har vi maks 3. Da er det enten en kjempekomplisert formel som dere er sikkert lykkelige over å ikke få innblikk i. Og så kan vi prøve å feile metoden, som er fullt mulig. Og så er det polynomdivisjon, som vi overlot til dere å lese på. Jeg har lyst at vi skal gjøre ei oppgave sammen, og det var faktisk den jeg anbefalte dere å gjøre. Jeg har lyst at vi skal gjøre den oppgaven her nå sammen, og plotte 604, så da kan vi kanskje skrive det på et eget ark. Så hvis vi gjør det sammen nå, på et eget ark, 604, 604 gjør vi i oppgaveheftet. Og der var det g av x er lik x i andre minus 4x pluss 3, stemmer det? Og så var det h av x som var lik minus 2x minus 2, eller var det pluss? Pluss. Og så var det til slutt k av x. Det var minus 2x minus 1. Og hva er oppgaven her? Tegn i samme koordinatsystem. Oppgaven er tegn i samme koordinatsystem. Løsning. Dette er en tegneoppgave. Vi skal lage grafer, og vi skal tegne de tre grafene vi har i samme koordinatsystem. Hvordan starter vi en oppgave der og angriper oppgave der? Lage tabell. Bra, da gjør vi det. Vi må tegne tabell. Så da starter vi med det. Da tar vi, den her er jo vanskeligst da, så da la oss ta den først. X, og så lager vi en tabell. Sånn, og Gunnar av X. Og så sånn. Og der.
Og nå kommer det vanskelige. Vi må tegne tabellen. Kan vi gjøre alle sammen? Bare tegne en tabell, og vi må ha en del punkter. Så hvordan x-er skal vi velge, det er litt vanskelig. Og jeg er faktisk ikke sikker selv. Men vi prøver oss bare litt frem. Vi prøver da med minus 4, minus 3, minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 3 og 4. Skal vi se om vi kanskje trenger noe mer. Det er litt. Så la oss prøve da å regne ut den her først. Dette er de x-ene vi skal velge. Så kladder vi litt her bortpå. Ja, eller vi kan kladde her. Ja, vi kan kladde litt her. G av 4, hva er det? G av minus 4 starter vi med. Så setter vi inn da i G-en. Som er minus 4 i andre. Minus 4 ganger minus 4. Pluss 3. Hva blir dette? Pluss 16, ja. Hvis det ikke stod på parentesen, hva hadde det blitt da? Da hadde det vært minus 16. Men her blir det pluss 16. Og dette da? Pluss 16. Og det her da? Pluss 3. Oi, det ble et stort tall, og det blir? Dette blir 32, pluss 3 er 35. Ok. Det var et stort tall da. Så tar vi 3, minus 3 mener jeg. Så da har vi minus 3 i andre. Minus 3. Og hva tar vi? Pluss 12 pluss. Og det blir 24. Og så minus 2. Hva får vi da? Vi får minus 2 og 2. Det der blir, og det blir, minus 1 da. En, og det her blir 1 pluss, pluss. Hva med neste mann? Hvis vi setter inn x lik 0 her, hva får vi da? 0 ganger 0 er kjempemye 0. 4 ganger 0 er. Og vi står igjen med. Og hvis denne x'en er 1 da, så får vi 1 minus pluss som er. Den er 0, ja. Ja. Ok, da har vi funnet et nullpunkt. Ok, og så kommer neste på lista 2. Da blir 4. Og så blir, hvis det blir 2 der, så blir 4 ganger 2 blir pluss 3. Så det blir. Ok. Og hvis det blir 3 da, så blir det 9, 4 ganger 3, minus 12, 9 minus 12 pluss 3, blir det 0, ja. Her kommer nullpunktene, rekenes på i fjol. 4, skal vi se. 4. Fire her nå, da blir det
16 minus 4 ganger 4. Så de går bort. Og vi står igjen med. Skal vi ta en 5 eller? Hvis du setter inn 5 der for x. Sånn, her, ser vi, her har vi alle x'ene. Og nå for x'en her, så hvis jeg setter inn x lik 5. X lik 5. Da setter vi inn x lik 5 her i g av x. For det er den vi skal regne ut av funksjonen. Og da blir det 5 der for x. Da blir det 5 i andre som blir 25. Minus 4 ganger 5 som er 20. Og 25 minus 20. Det her er jo minus 5 pluss 3. Ja, 5 pluss 3 mener jeg, sorry. Det blir... Ja, da, det holder. Nå gir vi oss. Så det her... Der ser du, det her er jeg ikke sikker på om vi trenger. Nei, ikke alltid. Vi er ikke sikre på om det blir det her heller. La oss vente og se bare. Og så spør du spørsmålet etterpå. Så ser vi. Det her blir så store tall da, at det kommer over prosjektøren. Så de her tallene trenger vi sannsynligvis ikke. Og så ser vi at de fleste tallene er positive. Så det betyr at hvis vi tegner oss et koordinatsystem, så tror jeg vi vil gjøre det sånn. Da blir det bare på frihånd, altså. Sånn. Og så vil jeg ha 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sju. Ja, ok. Ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og 8 er akkurat opp under kanten her. Der er 8. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Minus 1, minus 2, minus 3. 1, 2, 3. G av x som funksjon av x. Forstår alle hva vi har gjort her? Det er lov å si nei. Forstår alle hva vi har gjort her? Vi har valgt noen x'er som vi mener er lula. Det er litt vanskelig, men la oss bare si at vi vet at vi har valgt noen x'er minus 4, 3, 2, 1 og så videre. Det er bare noe vi har valgt. Med den x'en, hva blir da funksjonsverdien? Så hvis vi starter da, ja, vi kan starte den veien her nå da, med 5, så øverste her, det er bare x'en. Dersom x'en er 5, hva blir da denne funksjonen, g av x? Det betyr at i stedet for x, så skal vi putte inn 5 her. Vi skal putte inn 5 her, og regne ut hva det her blir. Hva slags tall det blir. Og da blir det 5 i andre, det blir 5 ganger 5, som er 25, minus 4 ganger, ikke x, men 5, 4 ganger 5 er 20, det blir der, pluss 3, det er jo alltid 3. Så da blir det 25 minus 20,
som 5 pluss 3 som 8. Og det den verdien. Med andre ord, når x 5 og vi putter inn i g av x, da blir Gunnar av x 8. Det betyr at når x 5, når x 5, hva blir Gunnar av x da? 8. Og 8, det er, ja, det er akkurat her oppe der. Akkurat opp under kanten. Der er 8. 4 da. Da har vi her, da x-en lik 4. Da ser vi på denne. X-en lik 4. Hva er Gunnar av x da? Eller y-en om du vil. Vi kan kalle det her for y da. Så her er y-en. Når x-en er 4, hva er da y-en? Det er 3. Er det cirka der? Neste. Når x-en er 3 på x-linja, da er vi der. Hva er da y-en? Da er y-en 0. Ja, men da må det være her. Når x-en er 2, når x-en er 2, da er y-en minus 1, så da er vi her. Stemmer det? Ok, med? Når x-en er 1, x-en er 1, hva er da y-en? 0. Da er vi der. Når x-en er 0, altså da er vi der, hva er da y-en? Er det noe vi kunne sett umiddelbart bare ved stirremetoden? Når x-en er lik 0, så er y-en. Når x-en er lik 0, så forsvinner disse to karene her. Og da er det bare, da g av x 3, da er bare den som overlever. Og så minus 1. Da har vi 8. Da er vi helt her oppe. Hvordan tror dere denne her går? Er det her en smiley face? Eller er det en sad face? Og hvordan vet dere det? For dette er positivt foran der, ja. Så vi kunne ha sagt at det er en smiley face med en gang. Så hvordan tror dere denne grafen går? Sånn er g av x. Dette er g av x, som er en andregradsligning.
ifølge den oversikten her. Ja, som sagt, jeg håper dere har korrigert dette der. Ifølge den oversikten her. Hvor mange nullpunkt kan en andregradsligning maksimalt ha? Hvor mange nullpunkt har vår spesifikke andregradsligning? Den har også to. Hvordan finner vi i prinsipp de to nullpunktene til vår andregradsligning g av x? ABC. ABC-formel. Ok, da vi nesten ferdig. Skal vi ta den andre? X. For den mye enklere, nemlig. Hvorfor den mye enklere? Når vi skal plotte denne her, for eksempel. Hvorfor den mye enklere? Ja, og så what? Er det enklere, da? Da er det bare... Har den her noe kromming? Eller er det rett linje? Så da trenger vi ikke så mange punkt, faktisk. Her trenger vi mange punkt. Men her trenger vi, la oss si, egentlig så trenger vi bare to punkt for å bestemme en linje der. Eller hvis vi spør spørsmålet en gang til, da. Hvor mange punkt må vi minimum ha for å entydig bestemme en rett linje? To, ja. Men av sikkerhetsmessige grunner så kan det være lurt å i hvert fall ta tre. La oss ta da minus 2, 0 og 6 kanskje. Så får vi et der, der og der. Minus 2, hva får vi da? Minus 2, og så setter vi inn for minus 2. Pluss 2. Det blir... Pluss 2 blir 6. Og så tar vi favorittallet vårt. For favorittallet både mitt og deres må nå være 0. For det er det enkleste som finnes. Da står du igjen med... Bra. Og hvis vi velger x'en lik 6, hva gir da den her hvis x'en er 6? Ja, det var litt mye det, for det kommer utenfor grafen. Så det var ikke så bra valg. Så derfor så trekker vi litt tilbake. Trekker litt tilbake det her og tar... Tre tar jeg. Nei, det gjør jeg ikke. Jeg tar to. Hvis ikke så kommer vi under tavla, så la det er så problemet. Hvis jeg tar 2, så blir det her minus 2 gange 2 pluss 2 blir minus 2. Og da får vi følgende graf. Og her, når denne x'en er minus 2, så får vi pluss 6, og det er her. Stemmer det? 0 og 2. Det blir der. Og 2 og minus 2. 2 og minus 2. Sånn. Nå skal jeg prøve på frihånd å tegne en rett linje. Og det kan gå alle imellomsretninger. Ja, vi trenger ikke skrive noen pil på det her. Det er ikke vanlig. Det der... er h av x. Da spør jeg spørsmålet. Kunne vi sett at den linja der går nedover uten å ha gjort alle denne regningen her? Kunne vi sett det på strak arm?
Hvordan kunne vi ha sett at h av x-en går nedover? Det er fordi at koeffisienten foran der, og hvor mye går nedover? Hva er stigningstallet til Helge av x? Det stigningstallet til Helge av x er ikke 2. Det er minus 2. Det er minus 2, for det går nedover. Hva er stigningstallet til k av x? Kostnadsfunksjonen var k av x. Så de har samme stigning. Har de samme stigningstall? Har disse to samme stigningstall? Det har de. Betyr det at de er parallell? Ja. Skal vi ta og lage et lite skjema for denne allikevel? H og kostnad av x. En liten tabell. Hva skal vi velge her da, tror du? 0 vil i hvert fall velge. Det er favorittallet, så det er det første jeg vil velge. 0 er kanonbra. Og så vil jeg velge et negativt tall, må jeg ha. Minus 2 må det være bra. Og så skal vi velge 1. Greit. Da gjør vi det. Så hvis x-en her, først da, tar vi denne. Hvis x-en er minus 2, da putter vi inn minus 2 for x her. Hva får vi da? Minus 2 ganger minus 2 minus 1, som blir? Det blir 3. Right? Og det. Og hvis x'en er 0 da? Minus 1, ja. Og 1? Hvis x'en er 1? Hvis x'en er 1? For minus 2 der, ja. Minus 1 som blir? Det spiker litt mer enn det jeg er fornøyd med her. Minus 2 ganger 1 minus 1 er minus 3. Sånn. Ok. Så tar vi minus 2, da er vi her. Og hva er y-en da? Der. Og 0. Så er vi der. Og 1, så er vi her nede. Ja. Det er sånn noenlunde ta. Ja. Det er sånn noenlunde da. Da har vi gjort oppgaven. Men da kan jeg spørre spørsmålene. Har Gunnar av x og Helge av x noen skjæringspunkt? Ja eller nei? Ja. Hvor mange skjæringspunkt har Gunnar av x og Helge av x? Hvor mange skjæringspunkt har Helge av x og Gunnar av x? En, to eller fire er foreslått. Hvor mange skjæringspunkt er det mellom Gunnar av x og Helge av x? Hvem stemmer for en? Opp meg han. Ok. Hvem stemmer for to? Opp meg han. Ok. Hvem stemmer for 3 opp meg han? Og 4? Det der er jo det eneste skjæringspunktet. Det er bare ett skjæringspunkt. Og det er der. Det er kanskje at det er litt klønnete å tegne da. Så det ble litt frihånd, så det, dere er litt unnskyldt. Men det er bare der. Dette er det eneste skjæringspunktet mellom den blå
Helge av X og den kvite Gunnar av X? Kun ett skjæringspunkt. Hvor mange skjæringspunkt er det mellom Gunnar av X og kostnad av X? Det null skjæringspunkt mellom dem. De skjærer ikke hverandre. Hvor mange nullpunkt har Helge av X? Et, ja. Og hvor mange nullpunkt har kostnad av X? Tror dere at det stemmer med analytisk regning? La oss si at en ny oppgave, oppgave B, er finn. Nullpunkt, null PKT. Til hva skal vi ta da? Jeg har lyst til å ta Helge av X. Skal vi gjøre det egentlig på to måter? Måte 1 og måte 2. Helge av X er lik minus 2X pluss 2. Hva har dere lyst til å gjøre her? Kan vi gjøre? Legg merke til en ting. Der har vi en 2R. Og der har vi en 2R. Enig? Hva kan vi gjøre da? Kan vi sette den 2-en utenfor? Ja, vi kan faktorere. Så vi setter en 2-er utenfor. Da står igjen med minus x pluss 1. Enig? 2 ganger minus x pluss 1. Kjøper dere den? Greier dere ved hjelp av stirremetoden å se hva nullpunktet er hvis vi setter den her lik 0? Hva x-en her må være for at dette skal bli lik 0? Bare ved stirremetoden. Hva må x være? Er alle enige at hvis vi erstatter x med 1, så blir det enda 0? Og det ser vi med det blotte øyet. Kjøper dere den? Så skriver vi bare en pil sånn. Implikasjonspil. X er lik 0, nei, X er lik 1, er løsning. Der fant vi nullpunktet ved faktorisering. Faktorisering. For vi vet jo at det er en sammenheng mellom nullpunkt og nullpunkt og faktorisering. Ok, da tar vi neste, og gjør vi på vanlig måte. H av x er lik 0. Så skal vi finne den x-en som tilfredsstiller dette. Sett det inn for h av x. Hva blir det? Minus 2x pluss 2 er lik 0. Hva gjør vi nå? Skal vi ta den på andre siden? Minus 2x er lik minus 2. Enig? Hva kan vi gjøre nå? Ja, men har vi lov å dele på noe negativt da? Nei, det er ikke ulikhet, nei. Det er rett. Det er ikke ulikhet, så da er det ikke noe problem. Da kan vi herje og styre som vi vil. Så det er ikke ulikhet, og da kan vi dele på minus 2. Minus 2 og minus 2. Og hvis vi er usikre på parentesa, så gjør så just do it. Og hva blir det her da? Hva kan vi gjøre her? Her er det ganging mellom. Og da kan vi... Den går mot den. Og hva er det eneste som overlever her?
Og hva som overlever her? 1. Fikk vi samme svar? 2 forskjellige metoder. Stemmer det med grafen? Nullpunktet til Helge. Hva er nullpunktet til Helge? Det stemmer. Hurra. Her har vi løst det grafisk. Nullpunkter. Her har vi løst nullpunkter ved faktorisering. Her har vi løst nullpunkter ved vanlig algebra. Alle svarene gir samme resultat. Om jeg hadde suttet på eksamen nå, så hadde jeg vært rimelig sikker på at dette er riktig. Gi meg litt feedback så langt. Hva synes dere om forkurset så langt? Er det her gått for fort? Gått for sakte? Er det her for vanskelig? For enkelt? Er det kjedelig? Eller er det artig? Hva synes dere? Alt for fort? Ja, ok. Ja. Ja, jeg skjønner. Det går litt for fort, altså. Gikk det for fort i begynnelsen, eller gjør det bare fort de siste 2 dagene? Egentlig hele kurset. Hele kurset, ja. Mest siste 2 dagene. Mest siste 2 dagene. Ok. Som siste dagene så har det gått litt fort. Ja, det har det. Vi ser det. Ok, så du vil ha litt mer avansert eksempel som ikke står i kompendiet? Ok. Ja. Så vil du ha litt mer eksempel som ikke står i kompendiet? Ok. Ja. Ja. Ja, jeg skjønner. Ja, jeg ser det. Ja, jeg ser det. At det kan være litt sånn. Ja. Men de siste 2 dagene nå, videoopptakene, er de intakte? Altså, det ble ikke noe feil da? Nei, ja. Det var bare første dagen det var litt sånn klør, og alt sammen nå er intakt. Så hvis vi går dit, på Himmel.dx, så er alt sammen intakt nå. Går vi der på alle emner, og så går vi ganske langt ned da, på forkurs, og så video. Her ligger da 12 videoer, og det er bare nummer 103, nummer 3 som er litt klønete. Men ellers er alt sammen ok. Ja. Ja. Ja, kan gjøre. Men jeg tror streken er omtrent her da. Så har det vært problemer med at du ikke har fått med seg meste på videoen? Nei, jeg tror bare det her du sa. Nei, jeg har sett videoene, og alt sammen er med, tror jeg. Så jeg tror ikke det er noe problem. Så jeg er ganske sikker på at egentlig så går streken her, tror jeg. Her går streken. Man får være sikker, og så later som at streken er her. Så jeg tror jeg har fått med det meste, altså. Men ok, noe går for fort. Altså, jeg bruker alt for lang tid på Mickey Mouse-ting. Og så raser jeg av gårde med ABC-formelen og andre kompliserte ting. Ok? Ja, men det forstår jeg. Det forstår jeg. Altså, jeg synes at kurset er kjempebra. Ja. Det er ikke bra å ha på det, altså. Men jeg har litt forskjellig tempo, da. Det har jeg, for at av og til, så
Altså, jeg kan ikke bruke for... Jeg må komme i mål her på en måte, for at når klokka blir heil, så må vi liksom avslutte. Så det mange hensyn å ta, og så det en del sprik, sannsynligvis, i bakgrunns kunnskap. Altså, noen synes det her, har gjort det her veldig mye på videregående, og sier da at, ok, dette har vi sett før. Og så andre som ikke har så mye erfaring. Og klart at da blir det, opplevelsen blir litt forskjellig, tror jeg. Men det må jeg prøve å ta hensyn til, da bli litt flinkere til det. Og jeg helt enig i det at ABC-formelen, den burde vi ha roet oss litt ned på. Og så, det her var kanskje litt overkill, jeg vet ikke. Det siste var veldig greit å komme, da. Ja. Ja, det var det, ja. Ja, det her. Ja. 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 Ja da. Sånn at, ja. Ja da, helt enig i det. Ja. Ja da, altså det er bra med bekreftelse her jo altså. Så vi får bare leve med at noen synes det er litt sånn halvkjedelig, for det har man sett det før, så er bekreftelse bra. Det tror jeg. Ja. Ja. Ja, ok. Ja, nei, det er sånn, altså, jeg må prøve å finne ut hva er det dere, ikke dere synes det er vanskelig, og hva dere synes det er mindre vanskelig. Og der treffer ikke bestandig, sikkert. Jeg ikke sikker på om vi treffer bestandig, altså. Så jeg må, men dere må bare stoppe meg, altså, slik at hvis ABC-formelen kommer, og jeg bare raser av gårde, så må dere bare rekke opp handen og si, trykk på bremsen litt, det er lov. Det er lov. Eller hvis det her, dette her kan vi alle sammen, skipp it, gå til neste kapittel. Altså begge veier er lov, bare rekke opp handa. Og ingenting er dumt å si, for det er store variasjoner. Så si det til meg, da har vi en sjanse å gjøre noe med det. Ja. Neida, så det er for oss som synes at det er vanskelig, og derfor er det et forkurs da. Men nå får vi en smak av litt nivået på en måte, og hva vi liksom forventer. Kanskje bortsett fra akkurat i dag, for det har gått litt fort, det kjente jeg. Men det blir litt sånn også i forkurset, men da begynner vi på nytt igjen da, og gjør alt sammen på nytt igjen. Men vi må regne med en del egen innsats. Som sagt, det her er for oss som synes matte er vanskelig, og sånn skal jeg prøve å gjøre hovedkurset her, for det er litt vanskelig, og jeg skal ikke prøve å rase alt for fort. Og en ting jeg vil si, vi skal ha 3 øvingstimer i uka fra neste uke av, eller det blir jo ikke neste uke da, men etter åpningsuka. Så da skal vi ha på mandag, tirsdag og torsdag, så skal vi ha en dobbelttime med bare øving. Og da så et I og en hjelpetærer i tillegg, så vi har 2 stykker til enhver tid, og hjelper dere. Så da kan dere komme 3 ganger i uka og få hjelp. Og vi har en innlevering bare hver 14. dag. Eller bare, det er bare det. Vi har innlevering hver 14. dag, som betyr at du får 2 uker på å gjøre oppgaver. Det betyr at hvis du er på alle øvingstimene, så får du 6 øvingshjelp, 6 timer med øvingshjelp den første uka, og 6 den andre, så du får 12 timer med øvingshjelp per øving. Så du får ganske mye hjelp, altså. Og da gjør vi sånn som vi har gjort her nå. Er det mange som har problem, så tar vi litt på tavla. Vi kommer ut og hjelper folk hele tiden, og det kommer til å bli bedre kapasitet. For nå har det vært underkapasitet. Jeg greier ikke å ekspedere alle dere. For folk sitter og rekker opp hånda lenge uten å få hjelp. Sånn blir det ikke etterpå. Da blir det mye bedre kapasitet. Og da skal vi bruke øvingstimene i tillegg til forelesningene. For det går ikke an å bli steingod i matte, bare ved å høre på meg og stirre på YouTube. Du er nødt å gjøre øvinger, og det vil faktisk vil si at øvingstimene kommer til å bli mer verdifull enn forelesninger. Og de får dere 6 øvingstimer per uke mot 4 forelesninger. Så
Så vi får mer øvinger I uka enn forelesninger, som kanskje mer verd. Nei, det blir sånn som det blir da. Jeg kan vise det hvis du ser det her. Skal bare vise det kjapt her nå hvordan det blir. Altså sånn det blir da. Vi har øvinger, vi har forelesninger, to på torsdager og to på tirsdager. Så vi har dobbelt forelesning på tirsdag og dobbelt forelesning på torsdag. Dette skal vi komme tilbake til senere. Så har vi fire I uka. Blir øvingstimen rett etter forelesningen? Ja, det blir det. Og så, jeg skal bare logge meg på, og så skal jeg bare forstå det, veldig kort. Der. Skal vi se. Skal vi se, Lars. Vi sendte den til en Lars der. Der det. Bare kjapt fikse dere, sånn. Sånn, sånn. Desktop. Ja, det her avsluttende fag med eksamen til jul. Hvorfor kommer ikke det her opp? Hvorfor kommer ikke det opp? Her kommer det. Her skal dere få se bare hovedkurset som kommer ut ganske snart, og her skrev vi opp hvordan vi har det. Der timeplanen. Der ser vi. Tirsdager fra 12 til 2 og torsdager fra 12 til 2. Da har vi vanlig forelesning. Og rett etterpå fra 2 til 4 så har vi øving. Først 2 timer forelesning, 2 timer øving. 2 timer forelesning, 2 timer øving. Og det her blir lagt ut ganske snart på Himolex. Så snart, for vi skal bare bli ferdige og gjøre noen sånne små korreksjoner og sånn, og små rettinger, så legger jeg ut kompendiet. Og her står alt sammen. Timeplan og alt mulig rart. Og så, på mandager, så har vi også 2 timer der nå, med øvingstimer, og der det hjelpelærere. Og jeg blir der på tirsdagene og torsdagene og hjelper dere, sammen med hjelpelærere. Så det ikke forelesning på mandag? Det ikke forelesning på mandag. Da det bare øvinger. Hvilket fag? Dette hovedkurset I matte som starter uka etter åpningsuka, så mat 100. Så la oss ta oss en velfortjent pause, og så tar vi en forelesningstime til etterpå.